som det her, da er det fint å være jeger. Fantastisk utsikt. Og et nydelig vær. Da blir det ikke bedre enn det, altså. Så det er bare å traske på videre og se om det finner rype. Thank you.
lufta. Og vi ikke klarer å sette fuglen der. Og så snill som det var, så fløy han 50-100 meter kanskje. 100 meter. Og slo seg inn i siden her. Da. Så da fikk han på bakken da. Men bedre enn det her, det blir det ikke. Jeg tror det. Det er ikke noe. Det var artig. Ja, hvordan føles det? Føles sykt deilig. Fin fjelldype. Ja.